Jeg på isen i dag. Det helt fantastisk skøyteis på elva. Se her. 20 centimeter tjukt. Jeg liker å gjøre ting i årstiden, som passer til årstiden. Det er sunt å leke seg. Det er sunt å gjøre noe hyggelig. Det er sunt å gjøre noe artig. Det er sunt å være ut. Det er sunt å være ute i sola når det er sol. Jeg er ikke spesielt flink å gå på skøyter. Da jeg var liten, så spilte jeg ishockey. Så da hadde jeg en puck med meg og helt andre skøyter. Sånn at jeg av og til tryner når jeg går med skøytene her nå, for nå har jeg jo danseskøyter, og jeg er ikke vant med... Jeg har ikke vokst opp med pigger på skøytene. Det er ikke pigger foran på ishockey-skøyter. Så det hender at jeg bommer på. Men jeg har lært meg å gå baklengs. Og det synes jeg er veldig artig, da. Hva gjør du? Bare for deg selv, bare for du synes det er gøy. På en lørdag med sol. Hvordan ser din lørdag ut? Hva gjør du som bare får deg til å gløde? Fordi når vi gjør sånne ting som får oss til å gløde litt, som får oss til å kjenne at vi lever, så bygger vi faktisk immunforsvar. Fordi at immunforsvaret vårt er laget av så mange ting. Det er laget av både sunne ting å spise og god helse, altså gode spiserutiner og alt det der. Men det er også viktig at vi gjør noe vi synes er artig. At vi liker oss. Viktig å gjøre noe hyggelig, men vær trygg. Vær sikker på at du gjør det som er trygt. Det er trygt å gå på isen her, altså, for den er så tjukk. Og all is knaker. Når sola skinner på den, så knaker det litt.